da ønsker jeg dere igjen velkommen til et nytt program i Brølende Lam, den profetiske tjenesten. Vi setter veldig pris på hver enkelt en av dere som følger med i våre programmer. Også spesielt velkommen til du som er kanskje en ny tv-seer av disse programmene. Det vi har i vårt hjerte, det er å utruste et legeme, Kristi kropp, i det å ikke bare være de som er fornøyde med å komme på møte, men at du skal begynne å fungere i nådegavene. For Bibelen sier veldig klart at vi skal jage etter kjærligheten og søke med iver etter nådegavene, så vi i større grad kan tale profetisk. Så vi ønsker deg velkommen, og vi er her ute i studioet vårt her ute på faktisk Brølende Lam Profetskole, ute langt opp i lia, lengst inne mot skogen, ute på i Øvre Eiker, mellom Mjøndalen og Vestfossen. Så her har vi profetskolen vår, og akkurat nå så har vi faktisk et bønnemøte, slik at vi har med noen av de som både er på profetskolen og andre lokale som ønsker å be for vekkelse, be for forandring for vår nasjon. For vi har nok av Gud i våre hjerter til å forstå at der vi er i dag, så er ikke det maksimale av hva Gud har for oss. Så vi håper at du som nå følger disse programmene, at du skal også oppleve at det må finnes noe mer, at du har nok av Gud i deg til å forstå at der du er i dag, det er ikke ditt endemål. Det er faktisk mer å innta, mer land som du skal få lov til å oppleve og ta tilbake i ditt eget liv, kanskje for familien din. Kanskje det også er for arbeidsplassen din, steder, hva du har visjon for. Så vi skal gå inn og stele litt ut ifra Elias. Vi har snakket om Elias før i våre programmer, om at Elias, han var den som sa, utenpå mitt ord så skal det hverken komme regn eller dogg. Og så gikk han inn i en fase hvor han begynte å ta tilbake det profetiske ved at han tok livet av alle Baals-profetene, og det mektige tegnet, miraklet det var, da Gud besvarte hans bønner med ild. Og så kom han inn da i denne fasen hvor han hørte som lyden av regn. Og da gikk han inn i en fødselsbønn hvor han gikk på knær, på huk, med hodet mellom sine knær, så begynte han å føde fram det regnet som han hadde hørt lyden av. Du vet, vi som troende, vi er ofte slik at vi egentlig ønsker kanskje bare å tale ut et ord. Men hvem er det som vil være på knær og føde fram? Hvem er det som vil være med å bli svanger for vekkelse? Du vet, i dag så snakker vi om vekkelse, vi snakker om bevegelse av Guds ånd, men vi ser knapt noen ting, fordi det er ikke et folk som er villig til å føde, som er villig til å gå i fødselsposisjon. Og du vet at ingenting kan bli til uten at det fødes fram i bønn. Og jeg tror at det Gud ønsker i dag, det er å knuse våre hjerter, at du blir sønderknust innenfor den levende Gud, så du kan føde fram det som Gud har for denne tiden. Og da kaller han deg, akkurat du som ser på dette programmet, uansett hva slags tilstand du er i, kanskje du faktisk opplever smerter i kropp, kanskje du opplever smerter i din sjel, uansett så er faktisk dette tiden til å føde for at du både skal komme ut i frihet og kunne se bevegelse av Guds ånd som kan resultere i vekkelse. Og du vet, vi snakker om vekkelse, det er ikke noen vekkelse i Norge i dag. Vel, jeg tror at det er en bevegelse av Guds ånd som skjer steder, kanskje kortere perioder, så ser vi en bevegelse. Men jeg tror den bevegelsen må bli kraftigere for å forløse den vekkelsen som Gud har. Og vekkelse, det betyr at da sender Gud høstarbeiderne. Og hvem er høstarbeiderne? Jo, det er englene som blir sendt ut for å røre ved denne jorden. Røre ved kanskje byer, områder hvor mennesker faller på knær og begynner å be og rope for sin sjels frelse. For de vet at det går ikke den veien de hadde tenkt. For de ser at de er på vei faktisk til fortapelsen, til helvete. Men så ser de at den eneste som kan spare dem og redde dem ut ifra det, det er å bekjenne Jesus Kristus som Herre, som frelser, og begynne å omvende seg ifra det livet som fører til fortapelse. Så jeg bare opplever at dette er en viktig tid for nasjonen. Det er en viktig tid for deg, du som er en troende, du som er en frelst. Du vet
egentlig, hvis du er litt ærlig med deg selv, du har nok av Gud i ditt hjerte til å forstå at du er elendig. Du har nok av Gud i ditt hjerte til å forstå at du kanskje er i en menighet som er på vei til å stagnere, resignasjon. Men allikevel, så finnes det håp når et folk begynner å føde fram det som er det maksimale av hva Gud har for oss i dag. Og det maksimale av Gud har for oss i dag, det er faktisk slik som vi har opplevd vekkelser gjennom haugianervekkelsen. Vi har opplevd pinsevekkelse, vi har opplevd mange ting. Og jeg tror at vi skal få se enda mer av den bevegelsen og utvidelsen i denne tiden. Men det kommer gjennom et folk som ikke tror alt er ok, men som faktisk bøyer seg innenfor Gud og begynner å be. Vi skal få et lite innslag her, og så håper jeg at du holder deg på denne kanalen. Og så følg med videre på dette programmet, for vi har også en del hilsener til deg, du som ser på dette programmet. Rett og slett ord ifra Guds trone, hvor vi kommer til å erklære det som er i det guddommelige, som Gud har sagt og erklært der, for at det skal bli forløst i ditt liv, slik at du kan komme ut av det som binder deg, ut av kanskje sykdom, og så komme inn i et liv hvor du ser at du lever i en fullstendig opprettelse av både ånd, sjel og kropp. For Gud bryr seg om deg. Da får vi dette innslaget. Over
som vi snakket om med Elia, så var det faktisk slik at han var nødt for å ta livet av de falske profeter og avgudene før at han kunne begynne å føde fram denne vekkelsen, bevegelsen, det regnet som han hadde hørt lyden av. Og i det han gjorde det, så begynte han å forberede tjeneren på å sende bud til kong Akab at det var tid for å spenne om vognen til hestene, så at ikke regnet skulle stoppe dem. Og ut ifra denne settingen, så er det slik at da kong Akab forteller Jezabel om hva Elia har gjort, at han har tatt liv av alle Baals profeter, at han har profetert regnet, og så kommer denne trusselen. Og er ikke det slik du og jeg kanskje opplever det i større eller mindre grad? Det at i det du begynner å bevege deg i takt med Yeshua, i takt med Jesus Kristus, med det han har i sitt hjerte, så begynner du å oppleve motstand. Og da er det veldig lett å gå inn og trekke årene tilbake og gi seg for å få fred. Og det var akkurat det faktisk profeten Elia, etter den knusende seieren, så kommer han inn i denne opplevelsen av at han ønsker å faktisk dø. Han ønsker, han sier det til Gud, ta meg hjem, nok er nok. Og det er akkurat det jeg tror har vært det som har holdt dette folket nede i vår nasjon. For vi ønsker å være snille. Vi ønsker å liksom være venner med alle og bli populære. Men du vet, skal du bli populær og bli venner med alle, så kommer du i hvert fall ikke til å få gjennombrudd. Fordi Jesus sa, den som vil følge meg, han skal få oppleve det samme forfølgelse som jeg har opplevd. Og du vet at hvis du ønsker å være venner med alle, så tror jeg faktisk det at da er du på feil vei. Da er du ikke der du skal være. Men jeg tror at om du går Guds vei, så vil himmelen gjensvare. Du vil få styrke og kraft, som vi så Elia like etter denne, kan du si, dødsprosessen. Jo, så sovner han hen, og så er det faktisk en engel, Herrens engel, som vekker han. Og så sier engelen, spis! For der lå det en kake, som faktisk engelen hadde bakt til Elias. På varme stener. Og det ga han styrke inn i denne ufrivillige fasten han gikk inn i. Og jeg tror at denne tiden så er det slik at Gud kaller deg, han kaller meg, til å gå inn i bønn, inn i faste, for å virkelig være de som skal kunne få utholdenhet til å stå i denne tiden, som er en dramatisk og viktig ting for Norge, fordi Norge skal bli frelst. Og det er ved at et folk bøyer seg, et folk ydmyker seg, et folk blir svanger med vekkelse. Og jeg tror faktisk at det er noen bevegelser i Norge i dag som kommer til å stå imot denne vekkelsen og bevegelsen av Guds ånd. Fordi det er ikke passende å føde fram. Det er ikke passende å stride. Det er ikke passende å snakke om hellighet, renhet og bøye seg innenfor den levende Gud. Men du vet, når vi gjør det, så er det ikke drevet av en religiøs ånd. Vi er drevet av at vi har Guds hjerte for det han vil for denne nasjonen i dag. Men jeg har noen ord til flere av dere som sitter og ser på, for det er faktisk akkurat som jeg så flere av dere som sitter og ser på. Du er stadig drevet av dårlig selvbilde. Du er drevet av religiøs ånd, hvor du faktisk har levd på å prøve å behage andre mennesker, behage Gud utifra den på en måte forståelse du har. Men det var ikke som jeg opplevde at Herrens fars hjerte ønsket å nå deg, for at du skulle bli trygg i å være en sønn og datter i den levende Gud, for at det skulle produsere det som ligger på innsiden av deg, av nådegaver, av lengsler. At du skulle kunne komme inn uten å være drevet av noen dårlig samvittighet, eller for å lette din dårlig samvittighet. Men du blir sønderknust fordi du ser Guds kjærlighet. Du ser Guds godhet, Guds miskunnhet over deg. Så jeg håper at det er flere av dere som er i ferd med å bli løst. Så bare ta imot Guds fars kjærlighet til deg akkurat nå, som han har vist gjennom sin sønn Jesus Kristus. Han strekker seg ut i deg for at du skal oppleve en forløsning i ditt liv og begynne å leve i tråd med Gud. Det var akkurat som jeg så at flere av dere hadde faktisk et sånt mønster av en del handlinger som ikke behaget Gud, men det var ting som du hadde
på en måte, ja, utifra at du hadde opplevd forkastelse, ensomhet, så levde du i et sånt mønster av handlinger som for så vidt var mer tvangshandlinger enn at det var ting som var naturlig for deg å gjøre. Og jeg opplever at Gud er i ferd med å løse deg, at du skal få bare se at det er blitt avslørt i Den hellige ånd, og du bare kan ta imot en ny frihet i Gud for å komme inn i det Gud har kalt deg til. Og det var akkurat som jeg også så, det var akkurat som jeg så en kvinne spesielt. Du har to sønner, og du har følt deg meget presset fordi du har vært alene med disse, hatt omsorgsretten, og du har kjent deg meget presset til å på en måte være ettergivende, fordi de har på en måte klart å styre deg og lede deg, men du har kommet til et punkt hvor du begynner å kjenne at du må bare si nok er nok, hit og ikke lenger. Og da har du opplevd at du har fått en spenning mellom relasjonen, og så har du da som en kvinne, så ønsker du bare å, kan du si, gi etter for å behage deg. Men dette er tiden hvor Gud reiser deg opp, og du kommer til å sette nye grenser. Det var akkurat som jeg så at den ene sønnen, han var plaget av ADHD-tendenser, men i Jesu navn så er han løst. Du er fri, og dette er en ny tid for deg. Jeg ser også det at det var både en mann og så flere kvinner som jeg så, som hadde smerter. Det var slik, jeg kan ikke akkurat si at det er kronisk, men det var i hvert fall migrene som gikk og kom og gikk. Og det kommer også at du har opplevd angst, du har opplevd en del frykt, men dette er tiden hvor Herren Jahve løser deg ifra dette, fordi du er elsket av den høyestes Gud. Amen. Brølende Lam utgir profetiske musikk-CD-er og har utgitt flere produksjoner. Dette gjør vi for å forløse det profetiske, dåp i Den hellige ånd og intimitet med Gud. Vi tror det er på tide å finne musikken fra himmelen som kan forløse lytterne i Gud og vise vei for noe nytt innen kristen musikk. Takk for Jesu blod, som renser meg og gjør at jeg kan komme med stor frimodighet innenfor tro. Vi har som sagt gjester i studio her, og jeg vil spørre dem om de får noe fra Jahve til dere TV-serie. Ja, jeg tror Gud vil si til alle oss i dag at min tanke er ikke din tanke. Min tanke er høyere enn din tanke. Min plan for ditt liv er mye høyere enn din plan for ditt liv. Og min self-builded for ditt liv er mye høyere than din self-builded. Min self-builded for ditt liv er Jesus Kristus. Vennskap med verden er fiendskap mot Gud. Jeg vil si til deg som hører på, når Gud kalte oss, så har han også lovt at han vil dyktiggjøre oss. Han vil sette oss i stand til å gå ut og gjøre hans gjerninger. Han har sagt det at vi skal gå ut og vinne hele verden for han, for det kostet Jesus livet. Og derfor så vil vi gjerne gjøre hans vilje, gjøre det han har kalt oss til. Ja, det står enda det at gå ut i hele verden og forkynne mitt evangelium. Og det vil Gud gjøre oss i stand til å bli villig til å gjøre. Den profetiske røst er et magasin om det profetiske, kreative og om vekkelse for vår tid. Den kommer ut 4 ganger i året og er et abonnement til kroner 280 per år. Her finner du spennende artikler om det profetiske og undervisning fra faste skribenter i Skandinavia fra forskjellige kirkesamfunn. Takk for Jesu blod, som renser meg og gjør at jeg kan komme med stor frimodighet innenfor troene. Jeg opplever det at det er flere som sitter og har et feil bilde av hvem du egentlig er. Du har vært gjennom forkastelse, du har vært gjennom avvisning, og noen av dere har faktisk opplevd det at du ikke var ønsket. Du følte deg forbigått fra du var ganske liten av både søsken, og du følte at andre ble favorisert på skolen. Og det har på en måte formet deg, og så har du faktisk vært uheldig i livet, tatt noen feil beslutninger, vært igjennom samlivsbrudd, vært igjennom saker og ting som har kostet deg dyrt.
Og dette har bygget din selvfølelse, ditt selvbilde. Så når du ser deg selv, så ser du deg gjennom alle disse opplevelsene, og du har kanskje sagt saker og ting om deg selv. Kanskje hørt ting også. Du vet, det er sånn at vi hører mer på en negativ ting og tror den mer enn vi hører 20 ganger noe som er positivt om oss. Men jeg opplever at Herren Javé, han er i ferd med å gi deg et helt nytt speilbilde. Og du begynner å se deg selv utifra hans hjerte, hans kjærlighet og utifra det levende livets ord, ikke det religiøse ordet som slår ihjel, men det levende ordet som skaper liv i deg, som gjør at du fra denne dagen kan begynne en ny vandring. En vandring hvor du går hånd i hånd med Herren, Javé, hvor du får ny styrke og ny kraft til å fullføre de drømmer og de visjoner som du har i ditt hjerte. Fordi du har noen drømmer, du har noen lengsler. Og du vet, det er slik at Gud, han ber ikke deg om å gjøre noen ting som du kan utrette i deg selv. Men han kaller deg til å gjøre det som er umulig i ditt eget forstand og det som du har av naturlige egenskaper. Fordi han regner alltid med sin kraft som skal fullendes i deg i svakhet. Vi har sett det gang etter gang da vi har gjort ting i Herrens navn. Så har vi sett det at vår skrøpelighet begrenset oss. Men fordi vi våget å gå på det Gud hadde kalt oss til, så fikk vi nok styrke, nok kraft til å fullføre det. Ikke minst når vi var i India, så opplevde jeg akkurat det. Jeg var så syk at jeg knapt kunne stå. Men i det jeg gikk fram, så fikk jeg nåde nok og styrke nok til å både frembringe det levende livets ord og betjene hundrevis av mennesker. Men da jeg da avsluttet med den siste personen den natten, da var jeg dobbelt syk. Inntil neste møte, så fikk jeg ny styrke og ny kraft. Og jeg bare opplever at dette er den tiden hvor du skal ikke begrense lenger Guds kraft i deg, begrense Guds gaver i deg, men du skal begynne å se deg og speile deg i hva Bibelen sier du er, fordi du er en ny skapning i Kristus Jesus. Du er høyt elsket av Herren. Og jeg ønsker at vi skal be en bønn nå for deg, du som kjenner at du trenger et nytt speilbilde, hvor du trenger å speile deg i hvordan Gud ser på deg. Kanskje du skal ringe oss for forbønn. Kanskje du skal ta en titt på websiden vår, eller komme på en av våre seminarer, eller forbønn på torsdagene som vi har her ute på profetskolen. Men vi vil be for deg her og nå, stå sammen med deg her og nå. Så hvis du ber sammen med meg, kjære far, jeg bare takker deg nå for at vi kan komme inn for din trone. Og jeg bare takker deg for at du rører ved hver enkelt en som kjenner i sitt hjerte et feil speilbilde. Og jeg bare takker at du rykker opp roten av forkastelsen, avvisningen, av det vrangbildet de har om seg selv. Og at du løser av dem denne skammens kappe ifra fangenskapet fra i går. Og løser dem inn i en ny dimensjon av seier. Og jeg bare takker deg for at du gir dem nå styrke og kraft, ikke bare for denne bønnen som vi nå ber, men at de begynner å se at det er en vei å gå for å rive ned, for å ødelegge festingeverkene som fiendene har i deres liv, for å rykke opp med roten falsk og vrang tankesett, for å så plante dem i din kjærlighet og bygge dem i den kraft som er i den hellige ånd. Jeg bare takker at du døper noen med den hellige ånd akkurat nå. Fyll dem nå, Herre. Vi ber deg at din ånd kommer over dem akkurat nå, og at de blir fylt av din ånd, blir døpt i ånd og ild, så det ikke skal bli det samme. Det ber vi deg om i Jesus Kristus, i Yeshua sitt navn. Amen. Ja, da begynner tiden å renne ut for oss her i Brølende Lam, utenfor Brølende Lam sin profetskole. Kanskje du skal bli litt bedre kjent med oss ved at du ringer oss
eller kom på en av våre seminarer. Du får en liten oversikt her over de seminarene som nærmer seg. Og så hører vi gjerne fra deg. Så må du være velsignet, og må du ha framgang denne uken. Og må du være en som ikke gir deg selv om du møter motstand, men at du er vedvarende i ordet, vedvarende i bønnen, og at du forventer at du skal finne nåde og hjelp i den rette tid, slik at Kristus kan æres, elskes og helhjertet bli etterfulgt i ditt liv. Da ses vi til samme tid neste uke. Brølende Lam holder profetiske seminarer rundt omkring i hele landet. Vi ønsker at alle troende skal bli utrustet med nådegaver for å kunne møte de behov som er omkring oss. Vi fokuserer også på helhetlig betjening for deltakerne gjennom flere forbundsteam til helbredelse, opprettelse, utfrielse og forløsning av nådegaver og tjeneste. Vi har seminarer flere helger hver måned. Ring oss på 32 75 79 85 eller gå inn på vår hjemmeside www.brolendeland.no for mer informasjon. Ønsker deres menighet å arrangere et seminar i samarbeid med oss, så ta også kontakt. Brølende Lam har også profetskole en dag i uken. Kanskje du ønsker å bli utrustet til å bli en åndelig kriger for denne tiden. Vi har elever fra hele landet, så nøl ikke med å ta kontakt med oss. Som en naturlig del av vår virksomhet er vår forbønnstjeneste i sterk vekst. Du kan både ringe oss eller sende oss e-post for forbønn og profetisk veiledning. Telefonnummeret er 32 75 79 85. Vår e-postadresse er info@brolendeland.no. Vår internettadresse er www.brolendeland.no.